Nei. I dag så skal jeg videoblogge om et av mine beste tips. Som egentlig mora mi som har lært meg, fordi jeg var jo litt sånn pinglete i oppveksten, men det var en ting jeg aldri fikk, og det var omgangssyke. Og det var rett og slett fordi at hver gang mamma hørte at det gikk omgangssyke i bygda, så stua hun i meg eplesidereddik, da brukte vi Heinz eplesidereddik, og litt vatten. 2-3 ganger hver dag så fikk jeg en spiseskei eplesidereddik i litt vatten, og så måtte jeg drikke det. Nå skal jeg vise deg hvordan dette gjøres. Kan du ta vekk det vattnet, sånn at vi får plass til litt eplesidereddik. Så det helt ok med eplesidereddik, eller denne her upasteuriserte fra Helios. Putter du det i vattnet. I vattnet. Ned i vattnet. Sånn. Og så bare hyler du i deg det der vattnet og eplesidereddikken. 1, 2, 3. Imponert. Og at det er spesielt godt. Det er ikke det. Men er det kjekt å ha omgangssyke, da? Nei. Nei. Ja. Så det går faktisk an å gjøre dette her... Oi, oi, oi. Det går faktisk an å gjøre det her et par-tre ganger for dag for å slippe omgangssyke. I går så var vi på julekonsert, og det var en jente som kastet opp midt under konserten fremme ved alteret der. Og så fant jeg deg igjen i rundkjøringen ned på Vikebygda her, der hun også måtte fortsette å kaste opp. Så da synes jeg faktisk at det her er verdt det. Og som dere ser, 6-åringen min tok det, uten store problemer. Og jeg gjorde det hele min oppvekst. Så det var dagens tips. I morgen så går jeg Facebook Live og viser dere en EFT-teknikk, en TFT-teknikk, som man bruker både i EFT og TFT. Som er genial med tanke på magevondt og fordøyelsesbesvær som kan også lett dukke opp nå i julestriden. Så det var dagens luke. Se oss i morgen. Hei da!